Halloisen, nå er vi tilbake med en roast-video. Det begynner å bli en stund siden, og jeg er klar for å kjøre i gang med del. Husker ikke, for jeg er en kjempedårlig YouTuber, har ikke peiling på hva slags videoer jeg har ute liggende på kanalen. Før vi setter i gang med videoen, så vil jeg bare si at i dag, søndag og i morgen, mandag, tror jeg er de to siste dagene dere kan stemme på Gullsnutten. Gjerne nominere meg, hvis du vil, til årets morsomste og serien under dyna. Det dere gjør da, er at dere går inn på gullsnutten.no, og så blar dere helt nederst der det står serie, og så bare limer dere en random link fra en av under dyna-videoene, og så putter inn den. Jeg hadde vært så takknemlig om du hadde gjort det og hjulpet meg, fordi under dyna er virkelig det jeg har satset virkelig på. Virkelig, virkelig, virkelig. Det har vært supergøy om du ville gjort det for meg. Bare kjempeglad. Jeg har akkurat kommet tilbake, så å si, fra siste filmen av 50 Shades of Grey and Hallelujah. Let's just take a moment for Christian Grey. For cirka en uke tilbake så var det noen roastet tre bilder av meg fra jeg var shit kid as fuck. Og ja, dere er veldig flinke til å roaste, da. Det som er deilig med å jobbe som fulltime YouTuber, er at du kan sitte og jobbe i bare trusse. Jeg er i gang med noe som kalles for en dermapen-behandling, noe som vil si at jeg blir veldig rød i ansiktet. Sånn at la oss komme til roastene og se om jeg kan bli enda mer rød. Det første bildet jeg ba dere om å roaste ser ut som dette her, og har fått nærmere 2000 kommentarer. Jeg vet ikke hva som er verst, hår eller fettet som kommer gjennom hullen i buksen. Jeg vet ikke helt hva som er verst her, om det er det eller din forkortelse for R. Er det sånn man lekte deg eller når du var liten? Altså, ey, jeg er ikke så gammel. Men ja, det var det. Maria Montesami, is that you? No! Er det meningen at låret ditt skal poppe ut av buksen? Og det, mine damer og herrer, er oppskriften til kroppspress. Me too. Dette bildet er feil på alle måter, dette var jeg helt enig. Jeg er helt enig. Kunne ikke blitt litt hvitere, eller? Skal vi se. Nei, finner ikke brystet. Singlet og fluffy socks. Du har kommet såpass langt i livet, ja. Ja, jeg har egentlig aldri brytt meg noe særlig om hvordan jeg går. Ja, det var det jeg hadde å si om det. Altså, jeg har et sånt punkt på foten min. Her, jeg tror jeg har sagt i en vlogg, og det klør så jævlig ekstremt! Oi, hva skjer her? Du ser ut som ananas på pizza. Jævlig deilig, med andre ord. Tusen takk. Var du lesbe? Lagde dere pulevideoer? Ja, ligger på Pornhub. Du har alltid hatt små pupper, du. Det hadde vært litt rart hvis de hadde vært store når jeg var liten, og så hadde de bare forsvunnet. Skjønner hvorfor ikke du har kjæreste? Hva vet du om det? Du har helt rett, jeg har ikke kjæreste. Sucks brighter than your future. But my future is pretty bright, yeah? Og da ble jeg skikkelig sånn, howdy howdy, it's pretty bright, yeah. Ok. Sånn klør jeg meg når jeg klør i nesa. Altså, jeg har fått skjev neserygg av det, det er faktisk sykt fucka. Er det noen flere som klør seg sånn her? Eller er det den eneste? De kaller meg Nick. Så du startet med under dyna når du var så gammel, du? Ja, ja. Altid vært litt vill. Nei, asj. Dette var faktisk første videregående. Trod eller nei, her var jeg. Ok, jeg var 15 år, ja. Jeg hadde faktisk sex for første gang når jeg var så gammel. Unnskyld, mamma. Jeg må revurdere om jeg skal ta med det. Jeg trodde urinen var nede. Har du kjørt av pessebra for håret? Fant du ikke bukser med litt mer høl i? Nei! Jeg lagde de buksene selv, fordi jeg er kreativ. Roast, huden din er mørk nok fra før. Jeg tok en del sol da jeg var liten, så... Ny sesong av svenske Hollywood-fruer. Two girls, one cup. Nei, asj. Do not google that! Seriøst, ikke gjør det. Altså, hvis dere gjør det, så i hvert fall ikke sitte på foreldrenes PC, fordi de kommer til å tro det er mentally fucked up. Ser dere at det var før Nike-tiden, ja? Yes, da var det Dolce & Gabbana som ble regel. Dolce & Gabbana... Bama? Bama, ikke det som fruktgreier? Du har aldri hatt pupper, du, Nelly. Hva er det da? Når du er naver og bruker pengene dine på rus. Ja, det håret der var jo ingen så stor suksess. Nei, det var ikke det. Det verste er at du ser helt likt ut nå, bare en litt annen farge. Når Iselin fra Perra ser bedre ut enn det du gjør her. No! No! Ok, kanskje jeg ikke skal rope klokka to, liksom. Åh, endelig noen som skjønner meg. Du ser det som Beyoncé. Thank you. Dette er bare trist. Vel, Nora Pepsi! Det er du også. Sofie Elise 2012. Hvor er overleppet din? Vet du hva jeg leter den dag i dag? Jeg har ikke peiling. Flat da, flat nå. Tror du puberteten skal gjøre noe jeg? They lie, they all lie. Er det bare jeg som tykker du er ganske søt her? Thank you. Ja, det er bare du. Huff da, traumatiserende barndom eller noe. Before you came round. Føttene dine ser ut som fiskepinner. Ja, flaks for meg at jeg liker fiskepinner da. Om vi kan sykles på fiskepinner.
Altså, det er ekstremt mye sånne Trump-relaterte kommentarer. Jeg skjønner ikke hva... Definisjonen på utiltrekkende 90s babe. Hva mener du? Det er kjempedeilig. Oi, Nelly. Ser ut som du har kjøpt hair extensions på Rema 1000. Oi. Emma. Det ser ut som... Noen burde hjelpe deg å lese og skrive riktig. Fordi jeg skriver med IE, fake fan. Omg fant endelig tvillingssøsteren til Donald Trump. Åh, det må være en lettelse for deg at du endelig fant henne. Gratulerer! Nå kan du begynne å bruke tiden på deg selv igjen. Voldtar du vennene dine? Ja. Hva gjør dere liksom når dere henger sammen? Se på film. Hei! Kylie Jenner ringte. Hun vil ha leppene sine tilbake. Vel, ordførerne ringte. Og han vil ha tilbake pengene fra norsklæreren din som ikke klarte å oppfylle læreryrket sitt. Ha, shibenya, bababichi, baba. Var det sånn indikator til? Du burde søke deg inn på teaterhøyskolen og spille Simba. Vet ikke hva som er flatest, puppene dine eller han som ligger nederst? Der roastet du ikke meg, fordi det er ingen han, det er venninna mi. Når du gir opp Tinder og velger heller å være straightforward med gutta. Funker bra. Nei, det gjør ikke det. Yes, da er vi ferdig med bilde nummer 1, og da hopper vi over til bilde nummer 2 her. Jeg kjenner at jeg gruer meg litt grann, for det er akkurat like mange kommentarer her, så det var på det første. Så da er det bare å begynne å sveipe da. Cringe. Ja, det er jo også et annet ord man kan sette på det. Tror du ikke jeg vil spise mat fra deg? Nei, det tror jeg ikke det blir gjort uansett, så jeg kan ikke lage mat, så... Lurer på hvordan matlagingskarrieren din gikk? Ja. Jeg sitter nå her, da. Bestiller ferdig mat 5 ganger i uka, så... Tror ikke de bryna kan bli mer vannrett. Nytter ikke å gjemme de. Har ikke alltid vært så god med sminken, da. Ikke det at jeg er så jævlig queen nå heller, men... Rart du gikk på kokkelinja, for du kan jo faen meg ikke lage mat. Når fingeren er det eneste du sugde gjennom hele videregående. Åh, beste roasten. Du ser ikke bra ut på kjøkkenet. Jeg vet ikke hva som er flatere, kjøkkenbenken du lener deg på, eller bryst med fake Chanel-smykke. Det var ikke et fake Chanel-smykke jeg fikk ta kjæresten min, ok? Jeg hadde faktisk kjæreste på den tiden, det er ganske sykt. Jeg liker at jeg kom på nå, 45 minutter ute i innspillingen, at gardinene er trukket fra, eller persienna er trukket opp, og folk kan gå forbi her og se at jeg sitter i bare trusa. Ja, whatever. Elever som faktisk engasjerer seg i å bli kantinedame, det er åpenbart at dette må ha vært på 90-tallet. Dette var første videregående, also, gammel meg da, 15-16 år. Det var ikke på 90-tallet. Jeg er ikke så jævlig gammel. Når crushet sier han ikke er damer som kan lage mat. Det er sånn det første jeg sier til en Tinder... Ok, det er ikke det første jeg sier. En ting jeg opplyser Tinder-folka min om da. Tinder-folka min om. En av de første tingene jeg introduserer meg som da, er det at jeg ikke kan lage mat på kjøkkenet, så jeg ikke noe wifi material. Noen har stoppet svaret av den grunnen, så det... Hva for slags... Hva for noen slags trashy pornofilm er dette? Kaffe eller sex? Ja takk, begge deler! Og æsj da, du har sikkert tatt deg så jævlig masse i ræva at du måtte smake det, og da... You ugly bitch. Tatt meg masse i ræva. Og så alltid lurer jeg på... Who are you guys? What the f... Ok... Grave meg selv i ræva. Åh, dere er syke jo, ass. Hvorfor er det rydde rundt deg? Trodde livet ditt var et rot? Hvis det er sånn kokkene på restaurantene ser ut, skal jeg aldri spise ut igjen. Tulla, love you. Tulla igjen. Åh. Yes, det var bilde nummer 2, og så tenker jeg at vi hopper over til bilde nummer 3, og her har vi det, vet du. Kjempenydelig. Første gang på byen. Her også var jeg i første videregående, så alle disse tre bildene her har jeg vært, og er sånn 15-16 år gammel. Første gang på fest, og du må dra den helt ut. Åh, er det sånn du suger? Frisøren snart, kanskje? Ja, kanskje det. Når du skal vise at du har et godt forbilde. Full uteligger på restaurant. I hvert fall én prins der for å redde deg. Når du vil bevise at du kan være bad og ha bad behavior. Hemmeligheten er at du egentlig drikker vann. Who knows? Når ingen tror du er myndig.
Jeg var ikke myndig faktisk, jeg var 16 år da. Altså jeg har så dårlige forbilder fra før, så hvorfor skal jeg begynne nå liksom? Gangster 1990, vet du! Kanskje du bare skal slette dette? På byen med pappa. Gangster alarm! Når det ikke er dobbelt hake, men trippel panne! Mener du dette? Når du må kjøpe tre av alt for å få det til å se som du har venner. Wow! Røyking er svært skadelig. Ja, man kan se det på deg. Vet ikke hva som er minst, leppene dine eller kvaliteten på bildet. Stygt bilde. Ja, det er helt greit. Hvis mandag var et ansikt. Yes, folkens! Tusen hjertelig takk for feedback. Supergøy at dere engasjerer dere så mye som dere gjør, og jeg vet at dere ikke mener det dere sier, ikke sant? Vi lar det ligge der, og så sier vi det. Thank you for watching. Vi ses i neste video. Kjempeglad dere. Og kjempeglad dere! Jeg elsker dere! Dere betyr alt for meg! Ha det, snakkes.